3-6 minutter spilt på Bislett stadion. Mini Jakobsen blir gjennomspilt for Rosenborg. Inn i feltet. Men der er Espen Haug tilbake og får gitt til corner. Så er det hjemmelaget. Og se her. Først Espen Museus tar ballen med seg inn i feltet. Ser Espen Haug. Og stort nærmer går det ikke an å komme uten at det blir mål. Så er det Rosenborg igjen. Andreas Maier. Og Jan-Derek Sørensen og lagkaptein Mini Jakobsen. Og se her. Sigurd Østfeldt blir lagt ned. Tom Henning Håvi er syndebukken. Og det blir gult kort til Håvi og straffespark til Rosenborg. Se på repetisjon. Ikke så mye å si på at Roy Helge Olsen dømmer straffe her. Og det er Rusfeldt selv. 1-0 bak Tore Krokstad. Altså ledelse til Rosenborg. Og da var det spilt i 12 minutter på Bislett. Rosenborg ført kampen etter dette. I hvert fall i første omgang. Her er det Mini igjen. Greier å komme seg helt ned på dørlinja. Og se her. Jan-Derek Sørensen. Tore Krokstad er på ballen, men klarer ikke å holde. Og gjestene leder nå 2-0. Fortsatt i første omgang. Perfekt slått av Mini Jakobsen. Og så er det hjemmelaget igjen. Inn i feltet Museus igjen. Bjørn Viljugrein greier å komme seg helt fri. Sånn ender skuddet. Og da var det klart for pause. Vi er over i andre omgang. Og da så vi et helt annet Vålerenga-lag. Først er det Joakim Maltin. Får lagt inn i feltet. Rosenborg må gi til corner. Og her skjer det mye i femmetersfeltet. Ballen ligger helt fri. Til slutt så er det Fredrik Kjølner som får ballen mot mål, men der står Runar Berg. Skal vi se Tore Krokstad. Det her er sløvt. Denne gangen så går det bra. Så er det Vålerenga. Og Espen Haug finner perfekt Kjell Roar Kaasa. Bjørn Jampvall med en meget bra redning. Vålerenga vinner tilbake ballen. Jon Carew har kommet inn i andre omgang. Men nok en gang så er Bjørn Jampvall på plass for gjestene. Fortsatt ledelse til Rosenborg. Skal vi se Rosenborg. Klassisk Rosenborg-angrep. Runar Berg, Sigurd Rusfeldt. Denne gangen ble det ikke mål. Så nytt klassisk Rosenborg-angrep. Bent Skammelsrud tar frisparket fort. Runar Berg finner innbytter Børge Hernes. Kjem helt alene mot Tore Krokstad. Men ballen havner utenfor. Det blir 2-0 til Rosenborg. Ikke så mye å glede seg for klanen. Men de kan i hvert fall glede seg til at denne mannen har kommet tilbake.